Dette var ille bra, Trygve, og dette var bælbra, Marit. Du må ha litt sånn Østfold-dialekt, jeg vil se. Vi vil lokalsteder med liv. Når vi bygger, moderniserer eller utvider en skole, ja, da er ikke det bare en skole, men det er lokalsamfunnsutvikling. Urbane landsbyer er et forholdsvis nytt begrep som gir folk bokvaliteter som det moderne mennesket gjerne vil ha. I tillegg til landlighet og god arealutnyttelse. Og da vil jeg si heia Iveland, heia Dokka, heia Ringebu og andre som får til dette nå. Vi tenker helhetlig med miljø, estetikk, arkitektur, infrastruktur, funksjonalitet og at folk skal ha det ikke minst kjekt i lag og ha lyst til å møtes på steder som er attraktive og trygge. Vi må få lov å gjøre nettopp dette med våre lokalsamfunn og få virkemidler til å utvikle dette utover alt i dette landet som vi kjemper hardt for, som vi elsker, og det hjertet det skal synes, Trygve. Vi vil også gode bysentrum. Levende, pulserende bysentrum. Og vi har dessverre flere eksempler på at Høyres og andre liberalistiske holdninger har latt bysentrum og tettsteder dø hen, fordi man lar kjøpesentra oppstå uten å ville styre hvor hen og hvordan. Og vi har dessverre i Østfold gågater som til daglig nesten er uten folk. Og det er en flukt av butikker fra sentrum og inn i kjøpesentra rundt omkring. Og det virker som om man i noen partier har større behov for å styre der folk ønsker frihet og medbestemmelse, og manglende vilje til å styre der samfunnet faktisk trenger det. Så det er rimelig frustrerende. I hele Østlandet er det imidlertid de neste årene et fantastisk stort samferdselsprosjekt for jernbane som kalles Intercity-triangelet. I Østfold så ønsker vi å bruke det. Disse samferdselsprosjektene er reelt sett en stor utfordring mange steder, men det er også en stor mulighet for tettsteder og bysentrum til å utvikle og bygge sentrum. Og jeg har fått en forståelse av at Lillestrøm er et godt eksempel på der bydeler, hele bydeler, blir utviklet, og en slags start på en vitalisering av sentrum når flytoget kom, eller flytogbanen. I Østfold så vil vi ved dette store samferdselsprosjektet ha store muligheter til å bygge og legge til rette for nettopp gode kvaliteter av sentrum. Vi ønsker imidlertid, eller vi ser en fare med det som har med kommunereformen å gjøre. Og i den sammenhengen er det ikke bare at man ønsker å slå sammen bygder, men man ønsker også å legge bygd inn under byer. Og vi ønsker ikke et apatisk omland til byer som har døde bysentrum. Vi ønsker å bygge byer og bysentrum bra, og bygge bygd og lokalsamfunn bra. Selvstendige, med egen hånd på rattet, by og land, hand i hand, ikke by over land. Ja, da er det. Det var noe feil talanvisning. Det er nummer 267, Irene Lange Nordahl, deretter nummer 7, Katrine Klevland.